Da har alle vært. Tomt. Mellomartig. Utbøkt. Så blir han sånt, ja. A few moments later. Nei, fått selskap også. Det er endelig. Nå har jeg satt det. I går tok jeg film at jeg satt og spiste alene. Nå har jeg fått selskap. Så det her er... Nå skal du henge rundt med meg i uke. Det blir spennende. Klarer du det da, tror du? Ikke to sånne lunsj om dagen. Nei, pappa er redd for at den skal gå over vekt nå. Så... Men jeg har fått en bra løpetur nå. Ja, du har trent også. Forløpig, ingen andre her. Jeg klarer oss. Så nå skal vi spise opp denne maten. Og så er det senga neste, før det blir andre økt. Skal det bli godt å komme inn i moduset hvor du skal slappe å tappe. Skikker her. Hver dag, i hvert fall. Oi, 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 oi! På aksiden av medaljen. Hva er det med? Ting jeg absolutt ikke kan. Hvor er morfaren jeg trenger igjen? Morfar ble Frode. Jeg har ikke med eget serviceapparat i Vinjo. Jeg må være med deg, da. Men du er jo enda mer håpløs enn meg når du kommer til sånn her. Så... Ja, det er det. Jeg synes jo egentlig det ser greit ut, men... Og så er det sånn, jeg har ikke akkurat utstyr heller da. Jeg har kun klister, ikke noe varme. Egentlig skulle jeg hatt en varmepistol. Og så skulle jeg gjerne hatt, eller sånn rulle, for ingen i dagens samfunn som klistrer sånn som det her da. Så... Jeg tar med skjøterskinn, så satser vi på at det her blir bra. Så nå er det bare å tørke av seg. Jeg har ikke peilen, ass. Jeg tror det kan bli litt døds. I går gikk jeg med lett tørrvoks utenpå. Null feste. Null feste. I dag går vi for klister. Skal gi dere en oppdatering underveis hvordan det blir. Vi har egentlig alt tilgjengelig her. Smøre fasilitetene er jo god. Bortsett fra smøren. Smøren. Og som sagt, rulla og rulla. Nei, vi prøver oss. Får vi se hvordan det her går. Da ønsker vi god tur i tjukklaget her, så får vi se. En ting da, som skal sies, og det er at alle snakker om at det er dårlig rekruttering rundt omkring i verden. Da er det bare å ta turen til Livigno og nattrustilen, som det da alle skal gå på ski på i Norge. Det har vi her i Livigno. Det er så mye folk. Det er stokkfullt. Det finnes noen form for rekruttering her, tror jeg. Det må vi ta med oss. Spikerkassa. Skulle tro jeg var smører. Kjempeski. Klink beste som har vært. Så Frode er redd for å miste jobben sin. Men jeg kjenner det koster for mye å smøre sine egne ski, faktisk. Det er litt for slitsomt. Så... Det blir ikke å smøre sine egne ski fremover. Men... Hvor er Even? Der er Even. Det er sinnssykt med folk. Altså, det er alt fra Korea, Japan. Her kommer Thailand. Altså, jeg kødde ikke. Thailand. Kom her. Vi har Schweiz, Italia. Vi har nordmenn. Vi har Korea, Japan. Altså... Hva er det vi ikke har? Så... Ikke fortelle meg at... Rekrutteringen er dårlig. Moldova i morges. Vart gått fra Ukraina. Herre min, så mye vi har her. Så... Nei, det gror... Jeg håper jo det gror godt, det er vanskelig å si da. Men det er hvertfall mye folk som trener på ski. Men nå tenker jeg at jeg skal komme meg og gå ferdig min siste time her på ski. Og så... Fra vi snakket etterpå, da er det jo bastu og... Manu-kamp og det som er, så... Kvelden blir fin, men... Først må vi ut og gjøre ferdig jobben, så det blir en time til. Det tar to, men det blir en time til. Og så kaller vi en dag. Så savner jeg, hører jeg folk savner at livet smiler, og det er jo akkurat det du gjør nå. Livet smiler også godt. Går av å sitte her nå? Dere ser ikke utsikten da. Dere er ute, men det er fin utsikt. Nå er det kamp. Nei, iPaden må kjøles ned. Typisk. Uff. Ja, da blir det å sette over på telefonen til den blir for varm, og så
får vi komme oss ut, men det er mye å bli varmt her nå. Jeg satt der i 20 minutter, 10 minutter igjen, så ja, sånn går det nå, rett fra økt, rett på bastu, og så er snart middag, så perfekt dag, vil jeg kalle det. Ja da, der er toppen, vi skal oppå, nesten oppå der, i hvert fall ikke så langt inn i toppen, så ja, nå begynner regnet å komme også, så det er noe digg, men hvis vi skal prøve å forklare løypa, skal vi opp gjennom husene, opp her, langs her, og så går det liksom opp Alpinbakken som går videre oppover, og så kommer vi opp på den haugen der, så skal vi springe, krysse opp sånn, og så helt opp. Så det blir en digg hardøkt. 6x8 er min. 9-3. Og så vil jeg ligge mellom 2,5. Nei, mellom 2 og 3,5 i laktat. Gutte, 2, 1. Jeg tar bare rundt 2, 5, 2, 6 kanskje. 2, 8. 2, 8. Kalt. Det har vært surt nå. Her sludde det. Det skjedde ikke så godt, men det snør litt lett. Så nå. Det var 6x8. Nå er det bare å få på seg jakka. Nå tror jeg rett og slett bare kaller det jakt. Og der kom vinteren. Her kom vinteren. Vi skulle egentlig på... Ingen vi skulle ha vært litt på ski. Jeg skulle egentlig på ski. Men det går ikke an faktisk. Det er ikke en vits. Jeg blir ikke en bedre skiløper av å gå i det været her. I sånn søsopplegg, så da fant jeg ut at jeg stikker på et sånt styrkerom som vi har tilgang til, som kun vi skal være på. Så satser vi på at vi får oss en fin økt der, det er jo restøkt etter elgups i morges, men det er ganske sykt at vi sprang elgups i morges, og så ser du været nå. Har du lagt ut bilder av... Jeg har ikke lagt ut bilder av elgupsen, rakk ikke det. Men, så nå er det økt på styrkerommet. Så må vi bare se om vi kommer oss opp dit, for det er spennende i det snøværet her. Det blir ikke styrke heller. Små hele kaoset da. Åh, så gære, vet du. Her kommer ikke vi opp. Kjem opp? De kommer jo hverken ned eller opp. Det er så gære også hvor det står. Se her da. Ja, her står de borte, vet du. Nei, det er bare å... Vi må bare ta snu, så må vi... Det er bare å snu og komme seg tilbake, og så får vi... Ja... Kjør høye knæløft da på rommet. Se her, jeg er med på sommerdekk opp. Ja, ikke sjans. Ok, folkens. I går kom det jo helt sinnssykt med snø. Bare skje i dag. Altså, det er så silkeforhold. Og se, sola kommer snart. Altså, dere aner ikke. Altså, i dag er jo definitivt den fineste dagen jeg har hatt her i livet. Så... Altså, i dag kjenner det ikke som en lek å gå 3 timer. Her, runde på runde, på en 2 kilometers runde. Kjenner ikke det er noe problem, men... Så... Bare se da på begynnelsen her. Jeg gleder på besmert. Ja. Men de ser farlig ut. Ja, ja. Jeg trodde vi gikk i ryggen på noe sted å gå hvis det, men det gjorde du. Han er russer. Men vi sier at ja, de ser farlig ut. Alle ser farlig ut i det været her, på den forholdene her. For det er noe sykehet vi møter. Så... Jeg er ikke bekymret faktisk for at alle ser sterk ut. Jeg har jo hatt 70 mann nå i ryggen min i
1,5 til 2 timer. Så det er klart, her kommer det enda russer vi lar med. Johannes, du får ikke med alt det her. Believe. Believe, det går ut. Nei, men... Her. Hva er det her da? Skolen, ja. Nei, jeg tror ikke jeg noe på, faktisk. Det er vel fullt. En bag? Ja, teknisk sett så har jeg jo to. Fordelen min er jo at alltid når jeg reiser på samling, og i hvert fall i sånn 3 uker som sånn her, så må jeg ha med mine egne barer og mine egne brød. Og da må jeg ha ekstra kolli. Den kollien må jeg ta med hjem også. Så jeg tror vi må fylle den baggen, brødbaggen må fylles for hjem også. Fordi det er klart når man reiser hjem fra samling, nå har jeg vært flink til å brette noe, men man går jo ikke gjennom å brette alt. Så... vi får se om vi får plass. Nå må vi ned i kjelleren, og så må vi prøve å fylle mest mulig sko i skipposen, i hvert fall. Det er neste. Og det her da, det her skal sies da. Ja, vi har vært på en shoppingrunde, men... Broderen... Ja. Så det er i hvert fall halvparten da. Og det skal sies, sånn som den her. Det er nesten sånn at vi må ha den på, og jeg tror nesten du må ha på en jakka også. Men nå må vi fylle i en bag, og så en pose. Så går vi ned og ser hvor mye sko. Ja, og så har vi fått briller. Ja, du har møtt Rudi. Jeg har møtt Rudi, jeg hadde møtt med Rudi. Det skal vi gå gjennom etterpå. Skal vise dere litt. Men det er ganske mye kult som kommer derfra. Så det er klart, når både Fischer kommer med nye skisko, to par, og Rudi kommer med x antall nye briller, og jeg skal ha med meg laktatmålere og strips og har vært på shopping, som må nevnes, så må det bli det fullt. Men nå må vi gå ned i hvert fall. Vi hadde jo møte med Rudi i går kveld, veldig sent. Så sa vi jo at vi skulle ta oss og vise dere, jeg skulle gjøre så å vise dere litt av det som jeg har fått. Jeg viser ikke dere alt. Det skal ikke få lov til å skje senere, for der er det noe spennende som er på gang. Men her er i hvert fall litt stash, og litt sånn planer for det som også skal komme. Så da er det først nye treningsbriller. Går an dem her. Nye treningsbriller. Et par i da svart og rød. Og et par grå. Sånn. Mm. Og så er det viktig å ha litt fine hverdagsbriller. Da er det et par svarte med lilla glass. Så har vi alltid, du må ha alltid litt plene ting også. Så da er tilsvarende i svart. Og så kommer vi til de parene som jeg konkurrerer med da. Her er det noe annet å trene i. Jeg kjedde den før eller annet, men... Her. Prøv på Defenderen, da. Her har du Defenderen. Sett på hvite. Og så... Oppi her så er det et par... svart med noe kammo, eller grønn egentlig, under. Så... det var det vi har ordnet nå fra Rudi nå, og så er det jo, ja, som sagt, det er litt mer, men det må vi holde litt tett om enda, så får vi se. Så er det ikke oppdateringen, så det her blir i hvert fall treningsbrillene. Konkurransebrillene blir da de samme som jeg har brukt, stort sett. Så de kommer vi å se på når jeg kommer hjem, de har ikke med meg hit faktisk. Så da tror jeg vi har kontroll. Nå ser vi gøy. Alt det som lå på senga, jeg pakket i baggen, så ikke tenk på det. Da har vi kontroll, nå må vi legge seg nedpå snart, og så skal vi komme oss på en andre økt.
Siste middag da. Siste middag. På hotell Laris i Livigno. Det nærmer seg slutten. Begynner å bli lei. Du har vært på tur i uke. Nei, kunne vært her i uke til. Du kunne, ja. Ja, jeg vet ikke helt. Litt usikker. Nå har jeg vært her. Jeg kunne vært i uke til, men nå har jeg vært her tre. På samme hotellet. Men jeg er veldig glad at jeg har byttet hotell. For jeg er det beste hotellet jeg har bodd på mens jeg har vært her i hvert fall. På de to oppholdene. Så nå skal vi spise den nydelige måltidet her. Kylling, ris, spinat. Skal vi legge oss på senga etterpå og slappe av. Nytt siste dag av oppholdet. Nytt siste kvelden. Og så er det avreise i morgen tidlig. I dag våkner vi til den her. Så det betyr det har snødd. Altså så mye natt. Så veien over fjellet er stengt selvfølgelig. Så vi må rundt. Så det er 2,5 timer ekstra kjøring. Det betyr at den skiøkte jeg hadde tenkt å føre nå på morges, den ryk. For nå må jeg rett og slett bare springe meg en liten time før vi bare må hive oss i bilen og komme oss av gårde. Så det er planen. Men nå stikker vi ut og springer vi selvfølgelig. Ja, det er til langt oppå leggen, det. Akkurat du selv har kommet mye snø. Når skal den få stå på greit inn Teslaen her, og den skal komme seg ut etter hvert. Her står det. Overalt. Da kommer jeg hjem. Hva er det? Hva er det da? Det er 12:30, så jeg kommer hjem nå. Jeg har ikke hatt filmene å selge, men jeg har vært på veien nå. Det har vært liksom, det har gått i et munnbind og ut med bagasjen i Oslo. Og ja, stappfullt på flyplassen i Zürich og mye. Men nå kommer jeg hjem, nyoppredd seng. Pernille er ikke hjemme i dag faktisk, så jeg må legge meg alene. Jeg så at jeg hadde fått noe fint som var på stua, eller det var på ballonger og greier på stua. Jeg tenkte jeg skulle vise dere i morgen, men nå er klokka 12:30, så vi må sove først. Jeg var så heldig at jeg kom hjem til det her i går kveld. 25 år, så Pernille har ordnet. Her er det, her fikk jeg faktisk gave av mora og faren til Pernille. Og så har jeg fått en gave her. Pluss et kort. Så det er service. Det, nå skal jeg i hvert fall sette meg og åpne det, tenkte jeg. Og så kjører jeg gjennom det. Og så tror jeg faktisk at vi kaller det her en vlogg. Nå er det 2 uker til Beitostølen. Vi har hatt 3 uker i øynene. Så nå skal jeg bare få et par dager hjem. Dette blir ikke siste vloggen. Det kommer mer. Men nå skal jeg bare rett hjem. Eller nå skal jeg bare ta noen dager her og få reorganisert litt, og så er vi tilbake om ikke så lenge, så håper dere likte denne videoen her, og så snakkes vi om ikke så for lenge. Så også jeg har det fra 25-åringen som er super fornøyd med å ha fått ballonger i gave her, så da snakkes vi.